Til slutt nå skal vi vise Ted Power og hans utstilling som fant sted på Skagen Bryggehotell. Denne gangen har Kulturmagasinet bestemt seg for å gå ut i felten på en litt spesiell måte. Og i dag befinner vi oss på Skagen Bryggehotell, hvor det er en utstilling av kunstneren Ted Powell. Og innimellom besøkene på utstillingen fikk vi noen ord med kunstneren selv. Og Ted Powell, hvordan vil du beskrive din egen kunst? Min kunst, den går på den figurative og den koloristiske. Når det gjelder figurativ og non-figurativ, så har det vist seg det at den non-figurative værhanen har svingt veldig kraftig og stått veldig på den retningen hvor det har vært samtidskunst, non-figurativt. Jeg tror det at når han Nerdrum kommer inn på akademiet nå fra høsten av, at kanskje den trenden vil da forandre. Jeg vil si det at for å bli antatt på den figurative, så må du være ekstra flink, fordi at når du maler, så er det på en måte en intelligent aktivitet. Og de menneskene som da vurderer deg, det er den vanlige mann i gata, og som har, kan se om det er pent eller ikke pent, og de har da sin bestemte mening, og selv om de ikke har noe utdannelse, så har de da en følelse med gata og torg, de kjenner seg igjen, og det byen som jeg tegnet veldig mye av nå, det er en del av deres sinnebilde, noe som de husker fra barndommen av og ellers. Og igjen så er det noe som heter et sosialt fenomen, det er det at de da uttaler seg hva de mener om da bildene, og jeg synes det at derfor så er det den figurative delen som må du være ekstra flink for å bli antatt, og det har vel Nerdrum slåss med i mange år. Hvis det er en non-figurativ, så kan man si at det er noe sånn tåkeaktig, skyggeaktig da, så kan man si at ok, det er sikkert noe som ikke vi skjønner, og det, man skjønner ikke kunstnere, og det er, derfor er det noe hemmelig, og dermed så kan man liksom da skjule seg i en noe mer mystisk del da. Men den figurative delen, så er det da mer bestemt. På en plakat inne på utstillingen din så ser vi at du har satt opp noe av frimurernes dyder. Er dette et sted som du går og henter inspirasjon fra? Ja, det er det faktisk. Og jeg har vel lært egentlig å være liten blant de små og store blant de store. Jeg går ut på gater og streder og møter vanlige folk, og man vasser vel, kan du si, bokstavlig talt i forskjellige miljøer hver dag, og derfor er det viktig at man er ydmyg og man viser respekt både for store og små. Og det som er litt spesielt er at det er mange som sier at man må ha kunstakademiet for å bli en god tegner eller maler da. Og du ser det for eksempel for å bli prest for eksempel, eller har et budskap, så ser jeg på en person som er veldig, satt veldig stor pris på, Åge Samuelsen. Åge Samuelsen, han var jo en flink person, hadde veldig mye på hjertet sitt, men han hadde ikke noe da skolering. Men jeg føler i hvert fall det at i frimurlogen så får man tid til å reflektere og stoppe opp litt og tenke gjennom livets realiteter med liv og død. Og jeg føler det at jeg er veldig opptatt av Edvard Munch, fordi at Edvard Munch, han sa det at intet fengsler meg mer enn det kulturelle, det hjertefølende, det skånesløst ærlige mennesket. Og han har vel egentlig sett dette her med virkeligheten i livet. Han hadde jo veldig mange traumer. Kan huske på at mora hans døde når han var 5 år, og han holdt på å dø som 12-13-åring. Så derfor så er det ting kan si når det gjelder da tanker som det er vel egentlig å komme i sjels år og alder, kan du si da, at man reflekterer mye mer nå enn det man gjorde før. Som elev av Reidar Berge så må du ha et formål med kunsten din, og hvor ser du at din stilart og din kunst vil gå i fremtiden? Ja, det som i dag kan du si en Nietzsche sa jo det, for å bli en god danser, først så må du kunne krype, og så må du kunne gå, og så kan du begynne å danse. Så det er veldig vanskelig å si sånn bombastisk da. Men jeg liker, kan si, jeg har en voldsom fargeglede, slik at det vektlegger det kunstneriske og det uttrykksfølende da. Så at jeg vil alltid bruke farger, en god del farger,
på de tingene. Og nå, akkurat nå er jeg veldig opptatt av regionalismen som han Astrup var. Han tegnet en del av Jølster og alt dette her, og jeg følger da Stavanger by. Det betyr veldig mye, masse spennende ting. Og, men jeg har det som ligger meg på hjertet, det er egentlig å gå videre i disse tingene som Munch har også sagt det, at man skal ikke lenger male mennesker som strikker, vever og syr som i gamle dager, og da tenkte han på Christian Krohg da, som gjorde det, men mennesker som lider, som elsker og som hater, og lærer seg å se det store ved dette, og ta seg hatten som i en kirke. Og det betydde at, liksom, at han ville komme liksom, inn i sjela til folk, at det blir dette her med dydene, kanskje dyder er et negativt ord, men jeg tror det er litt viktig at man har retningslinjer, og man har normer og ønskemål med livet sitt, selv om man feiler, jeg feiler jo daglig her og sånne ting, men man må strekke seg etter noe som ligger høyere enn en selv da. Og det føler jeg at jeg har lyst til å fortsette med. Som nærmeste nabo til Hår Gamle Prestegård har vi Obrestad Fyrmuseum. Her er det en meget bra utstilling som heter Langs Farlig Strånd. Og det er også utstilt massevis av meteorologisk utstyr, og det er anledning til omvisning i fyret. Thank you.
got caught out in the rain, staring into the mirror at this less than pretty picture, feeling 10 years older now and 50 bucks richer. Life is hard, can't buy happiness no matter what you do. Can't get to heaven on roller skates, can't take a taxi cab to Timbuktu. Paul was a poor little rich boy, he never had to cry. Whenever he complained of aches and pains, the doctors would drop by. Now he goes to parlors with the prettiest girls in town, get paid $500 just to kick him when he's down. Life is hard, can't buy happiness no matter what you do. Can't get to heaven on roller skates, can't take a taxi cab to Timbuktu. Life is hard, life is hard. By the time the sound of a siren said the ambulance was coming, his heart had stopped beating, but the meter was still running. Life is hard, can't buy happiness no matter what you do. Can't get to heaven on roller skates, can't take a taxi cab to Timbuktu. Life is hard, Timbuktu. Hairstyles and attitudes, how do they relate? How well do we use our freedom to choose?
chopped and channeled, curled up, slick back, hanging in the eyes. Part of left, part of right, straight down the middle. Scientists say your hair never lies. I've done lots of research, it may be just hype, but the latest findings cause me to tremble. Categorize us into three basic types, by which of the three stooges we most closely resemble.